faktiskt få glömt på en ny video på min kanal. Jag river upp några lamar. What the fuck skedde nå? Vel, lamene ødela seg i hvert fall. Og jeg vet ikke hva jeg fikk. Sølvlamme. Men jeg er trøtt, klokka er halv åtte. Jeg trenger hjelp til hva jeg skal gjøre resten av kanalen. Det kan ikke bare holde på Fortnite, hvis du skjønner hva jeg mener. Eller Minecraft. Men jeg gjør det dere ber meg om, så skriv i kommentarfeltet, og jeg gjør det. Ha det bra. Like a Hellcat.